Velkommen. Vi skal fortsette å se på if-tester. I den første filmen så vi hvordan vi kunne sammenligne to verdier. Noen ganger så ønsker vi å gjøre litt mer avanserte tester. Et eksempel på det kan være hvis vi taster inn temperatur, og så skal vi finne ut om vannet er i dampform, flytende form eller som is. Og da må vi sjekke tre nivåer. Det kan vi også bruke if-test. Men vi må kombinere if og else på en måte som gjør at vi kan sortere ut de tre nivåene. La oss begynne med å lage en variabel som vi kaller for temperatur av datatypen heltall eller int. La oss ta den første testen, og da sjekker vi om temperaturen er større enn 100. Og hvis temperaturen er større enn 100 grader, da vet vi at vannet vil oppføre seg som en gass, nemlig damp. Da må vi sjekke om vannet er enten flytende eller som is. Så da kan vi lage en ny test. Så da bruker vi else, altså hvis temperaturen ikke er over 100 grader, da sjekker vi det med else, og så lager vi en ny if-test. Og da kan vi nå sjekke om temperaturen nå er mindre enn 0. Fordi hvis temperaturen er mindre enn 0 grader, da vil vannet fryse til is på denne måten her. Og da har vi altså funnet ut når vannet er i dampform. Det er når temperaturen er over 100 grader. Hvis temperaturen er mindre enn 0 grader, så er det is. Og hvis den ikke er over 100 eller under 0, da holder det å skrive else. Da vet vi at vannet må være i flytende form. La oss teste programmet. Så prøver vi å med først en temperatur på over 100 grader. Da setter vi temperaturen til 110 grader. Og vi kjører programmet. Da ser vi at vi får ut beskjeden om at vi nå har damp. La oss legge inn en verdi som er mindre enn 0, minus 25. Vi kjører programmet, og det viser oss at nå har vi is. Den siste testen, da har vi en verdi mellom 0 og 100, vi kan ta 78 grader. Vi kjører programmet, og vi ser nå at vi får ut beskjeden flytende. Så nå har vi sortert inn i tre nivåer ved å bruke kombinasjonen if og else if på else.